Men se på det bildet där. Vi stod nå för halvannan uke siden i det Independent Hall i Tel Aviv. Och där är David Ben-Gurion avbildad. Och när vi stod där i Independent Hall, och vi fick ju fin införing, och har ju varit där flera gånger. Och vi fick införing där när David Ben-Gurion, när han läste upp proklamationen. Och här har jag proklamationen av staten Israel. Och tänk på det, 2 timmar för proklamationen, de samlades klockan 4 den 14 maj i 1948. 2 timmar för var de ikke enda klar over om de skulle kalle det Judea eller om det skulle hete Israel. Men så slog de opp da i første kongebogatten, hvor det står Israel skal være ditt navn, og så ble det. Og de var veldig uenige hvordan, om de skulle tørre å proklamere staten i 1948, fordi at både Libanon, Jordan, Syria, Irak og Egypt hadde sagt ifra, hvis dere proklamerer staten, så går vi til krig. Og husk på det, dette skjedde 14. mai, og dagen etterpå så mobiliserte fem av disse nasjonene som var militært utrustet og var klar til å blåse dette landet en gang for alle. At ikke det skulle være noen gjenfødelse av en ny stat. Og Israel kjempet i forhold 1 mot 15. Og 15 skulle klare å ta en mann. Men hva skjedde når de kommer opp her ifra Egypt, her i sør? Så kjørte de inn igjennom, og her var der flere kibbutzer. Og når de kjørte inn igjennom i områden her i Egypt, så kjørte de over bikuber i disse kibbutzene. Og hva skjedde med biene? De fløy ut, og fløy inn i tanksen og stakk disse egypterne. De måtte rømme, og Israel overtok jo krigsmateriell på den måten. Det var under, på under, på under. Israel hadde nesten ingenting å forsvare seg med, men det var kibbutzene som ble redningen for at de vant slaget.